Dette Morten Wold, stortingsrepresentant for FRP fra Buskerud. Hjertelig velkommen til Stortinget, Norges nasjonalforsamling. Bli med inn. Morten fra Vikersund. Underveis på en liten rundtur i landets nasjonalforsamling forteller Modum-mannen at det aldri var meningen at han skulle ende på tinget. Nå er han andre stortingspresident og har hatt en kometkarriere som stortingspolitiker. Jeg synes morgentimene er veldig gode, så det er ikke uvanlig at jeg er her både klokka 5, 6 og 6:30 om morgenen. Det er ikke uvanlig. Så er det noen dager som kommer senere på dagen og tar en litt roligere start. Men morgentimene er stille og rolig før telefonen begynner å ringe, og da treffer man vaskepersonalet i korridorene og kan snakke litt med dem. Og så jeg synes det er en god stund på dagen. Neste taler representanten Vilfred Nordlund, deretter Karin Andersen. Som en av Stortingets presidenter skal Morten holde orden på representantenes daglige virke. Presidentskapet er jo på en måte Stortingets styre. Vi er representantenes tillitsvalgte, og det er presidentskapet som på en måte legger føringen for aktiviteten i Stortinget. Det er selvfølgelig en ære å bli valgt dit. Det er 6 stykker av oss. Det er presidenten, Tone Wilhelmsen Trøen. Og så er det 5 vicepresidenter, og jeg da er andre vicepresident. Vi møtes hver torsdag morgen klokka 8:30, og ellers når det er behov. Og vi sitter i en del av stortingsbygningen sammen, og snakker selvfølgelig daglig sammen om utfordringene knyttet til driften av Stortinget. Jeg liker å ha mye å holde på med. Jeg kjeder meg fort hvis det ikke skjer noe. Så arbeidet her i Stortinget er jo krevende i seg selv. Rollen jeg har her i presidentskapet er jo selvfølgelig også en mer belastning. Og jeg sitter også i Europarådets parlamentarikerforsamling. Da er du i heisen. Skal du i heisen? Nå, vi politikere er ofte i heisen. Det går opp og ned. Hvor skal du nå? Nå skal vi på høring i familie- og kulturkomiteen. Representantforslag fra SV-representanter om likelønn fra ord til handling. Jeg er skilt og singel og har en voksen datter. Men det er klart det kan være krevende for de som har familie og små barn, men Stortingets arbeid er jo lagt opp på en sånn måte nå at det skal være lettere å være familiefar eller mor. Før så gikk jo møtene gjerne veldig ofte langt ut i de sene nattetimer. Måten vi nå organiserer arbeidet på gjør at stort sett så er stortingsmøtene ferdig i god tid før klokka 4. Så er det noen dager i løpet av året hvor møtene blir lengre, og noen ganger også til ut på natta. Men det er fullt mulig å kombinere, men det krever litt planlegging. Er du på kontoret? Ja, da kommer jeg inn. Hei. Så her er de parlamentariske lederne i regjeringspartiene. Dette er noe av det bedre vi har her. Så disse må vi ta godt vare på. Gratulerer, Hans Fredrik. Hyggelig. Det er bra. Er det Brennpunkt? Det er ikke Brennpunkt. Det holder med TV Øst. Og her er min gode venn Sylvi Listhaug. Ja, hei. Hei, det er TV Øst som gjerne lager en rundt omkring reportasje. Så da er det jo viktig at vi snakker litt sammen og er gode venner og vel forlikte. Presidentmann holder seg inne med. Det er bare for kameras. Du hørte det. Hørte hva hun sa. Presidentmann holder seg inne med. Du blir jo etter hvert ganske hardhuda, for det er jo sånn i ordskiftet i dag og via sosiale medier at det er om politikere, så er det egentlig lov å si hva som helst. Ingen karakteristikk er for negativ eller for stygg, så en må finne seg mye. Mange av oss har for lengst sluttet å lese kommentarfeltene, fordi du blir utsatt for ganske mye stygg kritikk som overhovedet ikke er saklig. Men det er klart, når man stikker frem hodet sitt og stiller til valg og er en av landets 169 medlemmer av nasjonalforsamlingen, så må en også være klar over at en stiller seg litt laglig til for hogg, som man sier. Så vi skal tåle en del, men det er en fordel når debatt og kommentarer går på sak og ikke på person. Hoksrud! Hallo. Altså,
Jeg driver med nå. Nå er ikke, nå er det vann. Er det vann nå? Vann, vet du. Ja, ja. Det er ikke Pepsi Max nå? Nei. Jeg har vært et par stykker av det. Ja, ja, det er bra. Så vi får ta litt vann. Frisk meningsbrytning er ålreit. Det ser vi her i Stortingssalen. Og etterpå så er vi like gode venner. En ser det også i kommentarfeltene for så vidt, men de fleste politikere som i hvert fall sitter her i huset har et anstendig nivå på kommentarvirksomheten sin på sosiale medier. Se her da, altså Bård Hoksrud, ikke sant? Han er jo et pinnsvin. Han er jo en god kamerat da, vi er jo gode venner, men den interessen han får pins er helt enestående altså. Han må ha flere hundre tusen stykker. Se her, her er det enda mer. Og dette her er bare en brøkdel av samlingen hans. Så i tillegg til å være en god politiker, så har han, og de bruker mye tid på det, så bruker han mye tid på pins også. Bare litt. Bare litt mye. Det er jo sånn at veldig mye som skjer i livet er litt tilfeldig. Jeg var journalist i Drammens Tiden i mange år. Så fikk jeg en anledning til å prøve meg som kommunikasjonsrådgiver i stortingsgruppa til Fremskrittspartiet i 2008, og fikk permisjon til Drammens Tiden i et år for å være her og lære Fremskrittspartiet å kjenne og komme tilbake til avisa. Det var egentlig planen. Men jeg trivdes så godt i gruppa og her på Stortinget at jeg valgte å si opp i avisa og bli her som rådgiver. Da hadde jeg ingen tanker om at jeg skulle bli stortingsrepresentant. Det var noe som skjedde i forbindelse med nominasjonen i 2013. Jeg fikk et spørsmål om jeg kunne tenke meg å stå høyt opp på stortingslista. Jeg tenkte over det og sa ja og ble innvalgt. Og så ble jeg renominert og innvalgt også i 2017. Så når denne perioden her går ut i 2021, så vil jeg altså da ha vært på Stortinget i 13 år. Og nå er vi i Stortingets servicetorg. Her er alle tjenestene og tilbudene som representantene trenger. Her får man hjelp til reiseregninger, IKT-service, man kan levere dressen sin til renseri, det er bibliotek, og det er også mulighet til å ha små, korte møter her. Og det er en egen, fin, liten gavebutikk hvor mange kjøper julegaver og andre ting. Så dette er for representantenes service. Her har vi en fantastisk Lego-modell av Stortinget. Hvis jeg husker riktig, så består den av sånn ca. 30-40 000 Lego-biter. Og den er laget i forbindelse med grunnlovsjubileet, så vidt jeg husker. Her er en annen modell, en gipsmodell av Stortinget, som ble gitt i gave til 100-årsjubileet for grunnloven i 1914. Og ble det ikke seende ut helt sånn foran her og sånn som det var tenkt her, men også en flott modell av Stortinget. Og som ekte moing er han klokkeklar på hva som har satt lille Vikersund på kartet. Vikersundbakken er jo bygd av stolthet, for å si det sånn. Det er verdens største skibakke. Jeg har selv vært med i arbeidet rundt skiflygningsrenna der i mange år. Jeg er ikke det lenger nå, rett og slett, for jeg har ikke kapasitet og tid til det. Men jeg har bidratt til at Vikersundbakken har kommet inn på statsbudsjettet og nå får en årlig overføring på 2,5 millioner kroner til drift. Det har aldri skjedd før at det har blitt gitt driftsmidler til idrettsanlegg over statsbudsjettet. Det skjedde for første gang nå i fjor, og det er jeg veldig stolt av. Og det er Vikersund glad for, og det bidrar til at arbeidet med Vikersundbakken og det rundt den, det går da lettere når de har en kapital i bånd til å dekke lønn og andre utgifter. Så Vikersundbakken er viktig både for Vikersund, for Modum kommune, for Buskerud fylke, også i nasjonal perspektiv. Utrolig mange millioner tv-seere følger sendingene fra Vikersund. Og 15. til 17. mars i år så er det finalen i Raw Air-konkurransen i Vikersundbakken. Det blir garantert en rå sportsopplevelse, og det kan hende at det blir ny verdensrekord. I dag er den på 253,5 meter.